Rett etter at deltakerne har fått oppgaven, bringer man inn et korps. Dårlig gjort det, og Knut Bjørnsen har stokket spørsmålskortene feil, sånn at kandidaten bringes totalt ut av fatning. Du har oppfattet spørsmålet? Ja. 60 sekunder fra. Hvor er det jeg skal svare her? Du har fått det. Ja, fått der, ja. Ja, det er greit. Det er greit. Vips fra klok deltaker til nervebunt. 60 sekunder å tenke deg om på fra nå.